Hei igjen, denne gangen. Rhino. Oi. Blue Berserker. Oh, vi skal på viking. Blue Berserker. Skal den smake blått da? Det står ikke hva slags smak det er. Det står bare at den er blå. Vi får se da om det stemmer. Den er spylevæskeblå. Det er et godt tegn, skal vi si. Det smaker da. Sett litt vekk. Lukter jeg veldig kunstig, søtt. Ok. Jeg holder igjen litt av min mening, men jeg kan si, smakte ikke så veldig mye, egentlig. Litt tann. Du lukta mer enn jeg smakte. Ja, den hadde tilfellet. Smakte litt sånn blå bringbær. Lukta jo sånn godteri blå bringbær, ja. Men smakte veldig lite av den. Den er sukkerfri, så vidt jeg har fått med meg. Og det er litt en sånn, skal jeg si for noe, kunstverk å få sukkerfri drikker til å være gode. Det smaker mye, sånn er det bare. Det er en ulempe de har. Så ikke de bruker de imot dem, men dette her er en smakstest. Så, men det var ikke vond, det var det ikke. Så jeg lander på treer, jeg. Du også? Ja. Har du prøvd den? Si det med i kommentarfeltet. Og så kommer vi også flere, snart tilbake med flere av de her, for vi har noen flere igjen av de. Andre smaker selvfølgelig, ellers håper jeg at han har en riktig god dag.